Har nettopp hatt kamp mot 203 Stavanger. Hva syns du om kampen? Nei, jeg syns det var en svak kamp fra vår side. Vi hadde en god høstsesong, men i dag var vi flate. Tunge bein og lite energi. Så det var skuffende. Hva blir høstsesongen nå framover for dere, de resterende kampene? Blir det å hente spillere fra A-lagstroppene, eller blir det så stille omtrent det samme laget som nå? Nei, vi har bare to kamper igjen, så sånn sett bra. Vi har hele sesongen hatt en miks av vår egen tropp, og så har vi hatt fra Førde 3 og noen få fra A-laget. Så det vil bli samme også i siste. Ja. Hva er det som vil oppsummere sesongen? Alt i alt så har den vært positiv, og så er det et ungt lag, så da blir det litt med et ungt lag så blir det litt variasjoner. Så det går opp og ned, og det har vi opplevd. Så. Men vi hadde en veldig fin høst, og det skal vi prøve å avslutte på en god måte. To kamper igjen, Jølster og Stryn. Så, ja. Det var i grunnen da, så takk skal du ha, og så får du lykke til videre i resterende to kampene.